Jeg vet kanskje ikke på hvordan seriene mine skal takle og få se det videoen her. Jeg bruker jo å være en person som er utrolig mye glad og spre mye glede, for å si det sånn. Men hvordan jeg skal klare å lage videoen her til seriene mine, det er jeg veldig usikker på. For jeg har nå trent i mange dager, i mange uker, i mange måneder, mange år, mange skuddår, og ikke minst de 5 hele minutterne i går kveld. Men jeg vet sannelig ikke på hvordan seriene mine skal takle å få levert denne videoen her i dag. Altså, det er sikkert utrolig mange serier i dag som kommer hjem fra skolen og ser at jeg har lastet opp en Pixelmon-video i dag, men som blir skuffet. Yes, velkommen alle sammen til Lyngdal. Mitt navn er Fredrik, og i dag skal jeg faktisk ta og så overta en gym i Pixelmon. Og det var superartig for meg å lage den introen her. Det var utrolig morsomt. Jeg digger YouTube, altså. Her er det beste jeg vet med YouTube. Ok, så i dag så skal vi ta og, som sagt, overta en Pixel, nei, en Pokegym, eller hva den heter. Og trenger en god del gode Pokemons, så jeg trenger ikke War Turtle. Jeg trenger Pokemons som er bra, som for eksempel Onix. Jeg trenger ikke Altaria. Jeg tror ikke jeg skulle gjerne hatt med en level 60. Skal vi se, er det noen bedre her jeg kunne tatt med? Det tror alle de her er de beste, så tror jeg vil ha Venusaur som er egentlig, i stedet for Pidgeot. Ok, yes, da folkens, da har jeg samlet alle de Pokémonene mine, og da får vi rett og slett rett til Pokégymmet. Vi snakkes, folkens. Vi snakkes, alle innbyggere i byen her akkurat nå. Så skal jeg overta gymmet som ligger langt bak her. Og der ser jeg det i lengden. Og her har vi Pokégymmet. Der står den beryktede treneren som vi skal ta og overvinne i dag. Så nå, folkens, nå er det rett og slett ingen ute for oss. Nå går vi inn. Ok, er det her første treneren, eller er det første person? Velkommen til IV-gym. Our gym leader loves to tie his opponents in knots. Bla bla bla. Ok, så det her var ikke den første punkten vår. Vi skal tydeligvis ned i en stige. Det her er jeg ekstremt spent på. Nummer 6. Wobbuffet. What would Charizard do? Jeg vil bruke en flamethrower. Ok, han er bare level 6 altså. Ok, han er bare level 7. Tuller du med meg? Er det her det beste han kan komme? Jeg tok en seriøst ikke engang på første forsøk med Wing Attack. Men tydeligvis så har fighten begynt allerede. Her går det så det suser unna gutta og jenta. Fy flate, jeg tror jeg skal få litt mer motstand til dette her, liksom. Jeg slo han. Jeg slo han. Så jævlig morsomt. Her ja, skal vi se. Her er det fortsettelse. Enda mer folk. Batman, en labyrint her også. Her går det ikke, her går det heller ikke an til å gå. Her ikke heller, men det går an til å gå her. Ok, hva har du til meg? Du har bare sånne små Pokémons. Jeg trodde det skulle være noen Pokémons som var litt mer i høyere level også. Jeg sikta litt mer på 30-40. Men nei, det var ikke det. Det var faktisk utrolige Pokémons som er i lav level. Da blir det veldig lett match for meg, tenker jeg. Det blir veldig. Her er det masse apricorns, og fytti katta, her var mange apricorns. Det var lese meningen, tenker jeg også. Nå vet du, nå begynner vi å snakke igjen. Nå begynner jeg å komme litt i høyere level. Nå begynner jeg å komme til level 10. Ikke det var så veldig stor forskjell fra sist gang, men det begynner i hvert fall å bli en liten forskjell, kan jeg vel si. Var ingen mer flamethrower? Nei, ok, da bruker vi andre. Da bruker vi Wing Attack, som forhåpentligvis klarer jeg å smekke dem ned på i alle fall ett hit. Så hvor er da oppgangen her? Se her, her har vi en gruve som vi skal opp. Og da kommer vi inn i labyrinten, i den beryktede labyrinten. Her var det blindvei. Skal vi se hvor er det vi skal egentlig for å komme oss til treneren? Hvor skal vi gå hen? For å komme oss til treneren. For å kjempe mot den. Det er vel her. Det er vel nå, tenker jeg meg. Alt gjelder. Mot Pokégymmen. Ønsk meg lykke til alle sammen. Nei, feber. Ha det, kompis.
vi møtes. Til en utrolig enkel og lett kamp. Hallo, skal jeg få litt utfordring da? Kom igjen da. Nei. Næsj. Næsj, altså. Det var da som bare det. Yeah, jeg fikk en mirakelsid. Yeah, jeg slo poketrærne. Way. That's it, altså. That's it. Ja, nei, men det var greit. Det er morsomt. Da har vi i hvert fall gjort det. Da tok vi og faktisk kjempet mot gymmen. Vi tok igjen. Jeg vet ikke hva greia med redstone, men i hvert fall, vi vant. Vi overtok gymmen her. Gymmen her er noe våres. Og det her klarte jeg med glans, folkens. Det her gikk suverent. Det her var enkelt. Og hvorfor dette ikke fungeren her ned? Hva i svarteste? Og så har du noen forslag til noen ting jeg skal gjøre i Puxemon. Så ta gjerne og kommenter det i kommentarfeltet. Og beklager for at videoen her ikke var så langt som forventet. Men jeg trodde at Pokémon skulle være i hvert fall litt høyere level enn den var der. Jeg skulle kanskje ha tatt noen Pokémon som ikke har vært så høy level. Men det er i hvert fall, det er kjempeartig å fighte gymmen der. Kanskje noen gym som er noen høyere leveler. Det håper jeg i hvert fall. Men det var bare det jeg skulle ta oss i dag. Bare ta og fighte gymmen her. Lag noe dramatisk på starten her nå. Så jeg håper du likte den i alle fall, så ta gjerne og legge en tommel opp, ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.